Dogs are ready and we're not quite ready as usual. But Minto is ready and Miles is feisty. Claire is also ready. Claire's ready. And Bertil is ready. Bertil's ready. And we got visitors from Alaska. Yeah. Hope you have a good time in New Zealand. Yeah. We miss you. We miss you! Nå setter vi rundt bordet og prater om Femunden. Og her er Martha fra Alaska, som har jobbet sammen på en isbre. Så er det Bianca, bergenser fra Alta. Ja. Hun skal være handler. Så det er Dale fra Alaska, som har jobbet lag på isbren, og som kjørte i Ditrod i 77. Og så er det Bertil, som skal kjøre korte Femunden med ungene. Her er Iditarot-beltet fra 1977, og et fra 2007. Så 30 år mellom når Dale startet, og jeg startet da. Så Dale startet det 4. Iditarot som ble kjørt noensinne. Og jeg var vel noen par og 30. da, må det vel bli. Så alle som fullfører Iditarot får en sånn beltespenn. I went to work on a tourist camp on Mendenhall Glacier in Juneau, and it was both our first year working there, and we were both mushers in this camp. About 240 dogs, or 300 dogs, I guess it was that year. Yeah. There was more people, 10 mushers, 300 dogs, and we spent a lot of time together in the camp, bad weather, evenings, long evenings, visiting. And asked a lot of stupid questions. So we got pretty well acquainted and pretty close from living in this very close environment in a camp, tent camp. Basically, we lived in tents all summer and did tours with the tourists. And one day a week we had off, and the rest of the time we were in the camp for about 4.5 months, 5 months almost. So that's how we met and got acquainted. Ja, de siste dagene så har det vært travel planleggingsfaser. Etter vi kom inn fra Hallingen så har det stort sett gått i pakking av mat som skal på sjekkpunktene og utstyr som skal være med. Samtidig så har vi selvfølgelig sett på kjøreplaner. De er jo selvfølgelig strengt hemmelig. Men det er vinneroppskrift, kan vi garantere. Jeg skal da kjøre unghundene på løpet her nå, og det blir jo spesielt artig. Jeg har jo kjørt veldig lite i hund før, men de 2 løpene som vi har kjørt nå viser jo at de har potensiale for fremtidige store ting. Det som er litt artig med hundene som vi har med oss på de 2 spannene som skal kjøre nå, er at Dale var den som på en måte startet med innkjøringa blant annet av Minto og flere i det kullet der. Så han la liksom den store grunnlaget for det som Sigrid kjører i dag da. Legg Bertil grunnlaget for det jeg skal kjøre med kanskje i Iditarot. Ja. Det er viktig med bra unghundtrenere. You know how Minto and Eureka and that litter is kind of my best dogs now. Mm-hmm. Yeah, they were what, 6 months maybe, 5 to 6 months when I started put them in harness. I ran them with Sabina, I guess that's the correct pronunciation. Sabina's one of the older dogs' mom, their mother, so she was like their out front and trained them. We did pretty long runs for puppies at that age, starting off, and Minto was very clumsy. His feet grew faster than his body. He had very large feet, and he's fat. Very fat. He ate. He was a good eater at that point. He ate a lot, and he was very fat and slow. He was like the first one to. When I was running, I kind of used him as a guide to when it was time to stop and let him rest. And when he would you could tell he wasn't really into it anymore, I would set the hook and spend a little time just having fun and playing with him and talking to him.
and give them a good break. But we did I think the first time I ran them, we probably went 2 miles or more. We went out past the airport, and then the next few times this we kept... was in Eureka. Eureka, little yes, in cabin, Alaska. where Susan had her kennel for many years when she started. When she was actually, I think most of the years she won, she was out there, wasn't she? I think, yeah. And so... so the airport is just a small airstrip. Oh yeah, it's like the guy, when those people came out to visit you, they couldn't believe that they were supposed to land there. But it is actually an airstrip. But then we went up to probably 5-6 miles within a couple days and put some pretty good long runs on them at that age. And but Minto was definitely the slower of the bunch, and back the Eureka and Tofty, they were definitely and then faster. Ellesmere we thought were retarded. Ellesmere She was was cross-eyed and weird. Weird. She was hard to, even when she was little, she was very skittish, didn't like strangers, didn't like me for a long time. Ja, det gikk jo bra I fjor, men og I år så det jo samme løpet, så jeg satser på å gjøre det bra. Men jeg tror man bestandig avhengig av å ikke ha noe uheld. Man vinner aldri på flaks, men man kan ta på en del plasseringer for å være uheldig. Litt lite snø, kanskje det blir løypa litt løp. I fjor så hadde jeg veldig sånn her lettvint løp. Det var ingenting spesielt som skjedde. Det var ingen som hadde noen spesielle skader. Det var sånn, alt gikk på skinner. Og det sånn det må være, tror jeg, hvis man skal vinne. Og det har litt om å ikke ha dagen, men I hvert fall ikke være noe mye uheldig, da. Og I år det jo VM, så det veldig mange som har trenet ekstra hardt, tror jeg. Mange som sulten på titelen. Så det blir ikke rotterace, tenker jeg, fra start. Og tipper at det blir ganske jevnt. Så det handler vel om å stå på seg selv og ikke bli for opphengt I hva andre gjør. Og kanskje I år, hvis det lite så mye is, at det kan bli en del skader, da. Det har gått bare på hundene og kjøre litt forsiktig på de isete partiene. Hva med forholdet mellom Femundløpet og Finnmarksløpet? Hva vil du helst bli av å verdensmester I Femundløpet eller å vinne Finnmarksløpet? Helst vil jeg vinne begge. Men jeg vet ikke, det jo fordi jeg vant I fjor, så satte jeg nok litt ekstra på Femund I år. Men jeg vil jo sånn, for når man en langdistansekjører, så det Finnmark som liksom det lengste langdistanseløpet I Norge, så klart det man vil vinne begge. Man vil jo vinne alle løp man starter. Det som de da lader opp til en VM-seier da, det da en kokt oppdrettslaks servert av mor Inger, og det da en vinneroppskrift garantert. Vel bekomme.